Flagg.no, og det er jeg som er Heli Marit. Niks, du er ute og fryser. Kom, bli min da! Ja, hei alle sammen! Som dere kanskje husker at jeg lovet, så har jeg fått besøk i dag. Så kanskje Synne har lyst til å fortelle litt om seg selv? Nei. Nei. Ok, da bare begynner vi. Men før vi begynner å svare på spørsmål, har jeg bare lyst til å fortelle en liten ting, og det er faktisk hvor rasende vi er. Så har vi funnet ut at vi skal ha helhetsprøve i treningslære. Og nå skal jeg lese fra lappen. Det vil være torsdag den 16. april, uke 16. Pens vil være fra side 28 til side 184. Og det å lese 156 sider i treningslæreboka, det er tungt altså. Og i tillegg så har vi prøva 16. april. Og 14. april er første skoledag etter påskeferien. Så gjett den som må sitte og lese treningslære i påskeferien. Men uansett nok om hvor rasende vi er om det. Har du fortsatt ikke lyst til å fortelle om deg selv? Nei, det går bra. Da begynner vi med spørsmålet. Vi har fått fire ark med spørsmål. Men så er det her det som står på arka, så det er egentlig ikke så mange spørsmål. Det står mer på de andre. Det står mer på de andre, ja. Da begynner vi med de første fra Mari Sunniva. Vil du lese de opp, eller? Ja, nei. Ja, nå skal Synne lese opp. Krangler dere mye, eller er mye uenige? Eller er dere skikkelig bestevenner som aldri krangler? Vi er skikkelig bestevenner som aldri krangler. Alltid krangler. En gang imellom, kanskje. Men det er ikke... Vi er egentlig veldig greie mot hverandre. Det er liksom mest for sånne småting. Småting, ja. Når vi krangler det her, som hadde jo sånn svære greier, ikke sant? Jeg er liksom... Må jeg gjøre meg aldri sur, sånn stjæle syklene mine og sånn. Men ikke, vi har et spørsmål om det, så det tar vi, det tar vi senere, om hva vi krangler om. Bra, jeg svarer helt konkret på spørsmålet da. Ja, vi er skikkelig bestevenner, men vi krangler alltid. Ok, neste. Neste spørsmål. Gikk det i samme klær når dere var små? Og den kan vel du ta og ja, helt om. Ja, frem til vi kunne kle på oss selv, så gjorde vi det. Det var vist lettere for mamma å bare ta det første du fant, og det var som regel likt, og da vil du vise noen bilder. Ja, jeg kan godt vise noen bilder vi har her. Skal vi se. Her har vi da et par bilder fra... Se her. Hva var det vi kalte først da, når vi hadde de putene på huet? Jeg husker ikke. Du snakker selv i bildet. Det er et eksempel. Her har vi et eksempel til. Like klar. Vi tester, de lagde vi jo selv i barnehagen, faktisk. Og så shortsene så et oppe der. Det er faktisk inn, har jeg hørt. Og her, den her. Klassiker. Klassisk. Det er... Jeg vet ikke hvem som er med, jeg tror kanskje... Ja, men de bryr seg. Jeg tror kanskje det er Marit. Det er litt... Og her, den her er litt snår da. Det er julaften. Jeg vet ikke helt hvor gammel de var, ja. Jeg ser litt forskjell. Nei, bare flere spørsmål på. Har dere alltid lignet på hverandre? Nei. Vi kan vise det også med... Vi har... Det var en periode jeg synes var litt kult med... Guttsveis? Ja. Så jeg klepte meg helt kort. Det skal jeg aldri gjøre igjen, egentlig. Nei, det håper jeg ikke du gjør heller. Nei. Ok, takk for spørsmålet, Mari Sunniva. Ok, men vi har fått flere spørsmål. Maria lurer på, har alle tvillinger et eget språk? Det spørsmålet likte jeg. Det var litt sånn dråpeforma, på en måte. Litt sånn sennepsblått. Ja, litt sånn, det var sånn fingertuppspørsmål. Litt sånn helt ytterst i armene, hvis ja, du skjønner hva vi får det helt ytterst her, skjønner du det? Men det er vel ikke noe vits å svare på det spørsmålet? Nei, det er lett. Jeg tror liksom de fleste... Det er ikke sikkert alle tvillinger har lykt for, men vi har... Vi har ikke vært til å snakke om alle tvillinger i verden, men vi har i hvert fall vårt eget språk. Nei, vi kan godt ta noen flere eksempler for dere. Neida, vi... Jo, ok. De kan godt ta noen flere eksempler for dere. For eksempel... Hvitt slag i trynet. Hvis vi sier hvitt slag i trynet, skjønner dere hva vi snakker om da? Ja, skjønner du? Du får sånn sånn, ikke sant? Du kjenner at du liksom må nesten gråte, men du er ikke lei deg. Helt hvitt på baksida av ørene da, innsida bak ørene. Ja, men nå forsvinner det her. Nå slutter vi skremmer alle leserne mine. Hvis dere vil ha flere eksempler, så spør skal Marit ta de sikkert med en annen gang. Ja.